Vi avtaler at før vi hopper ut av bilen, at hvis han snur seg for tidlig, så skyter vi han. Grunnen til vi avtalte det, det var at vi var redde for han ville sette av bomba på en eller annen måte, hvis han så ikke for tidlig i folkemengden. Jeg glemmer ikke den kvelden. Jeg var hjemme alene og drev og støvsukte og holdt på med noen klær på vaskerommet. Det ringte første gang, og det er typisk sånn telefonsellernummer, så jeg tog han ikke en fredags ettermiddag kveld, tenkte jeg, det får være. Og det gikk litt til, så ringte jeg en gang til, og jeg tror de ringte tre eller fire ganger, fjerde ganger, da tenkte jeg at det kan jo være en alvorlig noe, noe som har skjedd, noe som ville tak i meg, sånt. Så jeg tog telefonen da, og der ble jeg satt over rett til forsvarsministeren. Og da fikk jeg beskjed av henne at jeg var innstilt til krigsskosse med sverd. Du har tjenestegjort i Kabul i nesten 4 måneder. Dere skal stoppe overleveringen av en improvisert bombe som skal brukes, høyst sannsynlig i en selvmordsaksjon et sted i Kabul. Dere har etterretning på at overleveringen skal skje på en lokal tekafé. Fortell hva som skjedde den dagen i Kabul. Så meg og min makker gikk inn i døra, og der var der en mann. Så vi gikk rett på han, la han bakken og begynte å stripse han. Mens han andre begynte å klarere rommet, det var små rom der, det var ikke en stor bygning. Jeg satt oppe på han karen og begynte å stripse han, og da sitter sannsynlig sønnen hans på 4-5 år, som sitter rett på siden av meg og hylgriner. Og klart, der og da, da jeg var 25 år, så tenkte jeg ikke så mye over det. Det var selvfølgelig det er en traumatisk opplevelse for det barnet da. Men i ettertid så har jeg tenkt veldig mye på at jeg har fått barn selv da. Altså hva det lille barnet måtte gjennomgå for å se faren sin som ble pågrepet og stripset og håndtert. Du løper etter bombemannen inn i menneskemengden på bussholdplassen, og overvinner han der. Vi sitter i kjøretøyet. Informanten, på en eller annen måte, så klarer han å peke han ut i folkemengden. Han går sånn kledd, han bærer på en sånn pose. Og det er han, og vi avtaler at før vi hopper ut av bilen, at hvis han snur seg for tidlig, så skyter vi han. Grunnen til vi avtalte det, det var at vi var redde for han ville sette av bomber på en eller annen måte, hvis han så ikke for tidlig i folkemengden. Verden stopper litt opp. Alt blir strammet veldig inn, veldig, veldig fokus. Jeg tror alle har hørt så godt, jeg tror alle har sett så godt. Jeg tror sansene mine var på det sterkeste noensinne hatt i mitt liv. Jeg følte jeg var på det ypperste. Jeg tror jeg kunne løfte en bil og kaste en vegg imellom. Altså, du er så spent i alle celler og muskulatur i kroppen. Vi småspringer bortover, og vi kom inn på rundt en meter og halv meter. Så snur han seg, og så hopper vi på han. I det vi hopper på han, så ligger han litt flad over han, og når jeg lander på han, så ser jeg i øyekroken en pose som står stille i en meter, halvannen meter i bakken. Og så ser jeg i øyekroken den posen, og så detter han i bakken, og så hører han sånn metallisk klunk. Og da tenkte jeg, der er sikker bomba, og det var jo da. Og da var det sånn, alt stopper opp, men så stopper det ikke opp likevel, for det, ok, det er greit. Og så var det fortsette. Han afghaneren her, han er krakilsk, han vil selvfølgelig ikke bli arrestert av ISAF. Og han gjør motstand. Så vi må prøve å skadeliggjøre ham på en eller annen måte. Og da oppstår det et ganske heftig basketak. Det blir ganske, ja, brutalt. Og prøver å få ham bevisstløs da. Så vi kan vinne litt tid. Og det som skjer da, det er at den folkemengden som er der, det var anslått en folkemengde på rundt 3-4 000 i det området på den plassen der. Og det som skjer da, det er at de ser en soldat som slår på en sivil afghaner, og det er klart det provoserer befolkningen. Og de skjønner ikke at han har en bombe eller sånt. Så folkemennen kommer mot, altså de er jo rundt oss hele tiden, men de kommer nærmere. Jeg kjenner denne lukta, kull-lukta, for de fyrer med kull, svettelukt. Og der og da, jeg følte jeg hadde rimelig kontroll på situasjonen frem til der, for jeg tenkte at hvis han snuser, så skyter vi han. Og hvis ikke han snuser, så tar vi han. Så han tar vi på en eller annen måte.
Men nå kom en situasjon der at dette hadde jeg ikke forberedt meg på. Jeg hadde ikke gått gjennom hodet hva jeg gjør med en folkemengde på 3000-4000 mennesker. Og da begynte jeg å kjenne på den frykten. Den der, oi, dette går galt. Det danner seg en kjappe bild i hodet med, som du ser på TV med soldater som blir dratt i gata eller lynsja. Det som skjer da, det at vi hadde støttet et nederlandsk Apache-helikopter den dagen der. Det hadde fulgt etter vårt kjøretøy hele veien. Og de hadde vært høyt oppe på himmelen og hadde oversikt. Jeg hører en enorm lyd. Da begynner å komme en vind og støv som sirkler opp. Da skjønte folk om at her er det flere. Helikopter hadde de respekt for, fordi russerne de var inne, så var helikopter redd frykt av våpen. Så det senket seg langt ned for å vinne litt pustrom for oss. Og vi fikk bitte grann pustrom på kanskje en meter eller annet. Og så kom der inn kjøretøy og parkerte på siden av oss. Og de lastet ut de fire personene og hjelpe oss med å prøve å få folk med litt lenger vekk. Og da kom det en sånn enorm, overveldende følelse at dette går bra likevel. Jeg har noen kollegaer rundt meg. Vi står skulder til skulder her. Nå er vi flere. Dette kan vi kanskje håndtere. Bombemannen, hva slags tanker har du om han i dag? I deres syn så er vi noen som kommer inn i landet. De sitter og tar seg til rette og invaderer. Og klart at, så jeg forstår han på en måte, den motstanden og det hatet mot oss. Forstår han på en eller annen måte. Jeg respekterer han på den måten. Jeg gjør det altså. Men ja, han hadde bombe og den var ferdig rigget. Han var død. Men oppdraget var faktisk ikke over. Nå gjaldt å finne ut hvor disse bombene ble laget. Ja, det er jo en nytt kapittel da, den dagen, etter en veldig lang dag. Da, så da blir tatt et taktisk avhør av han Karen, og så forteller han om adresse og hvor de her bombene lages. Da. Der er det sendt ut et team som ligger over bort i huset. Og klokka tipper en sånn 2-3 tider på natta, og da sannsynligvis ligger de folkene i bygningen, de ligger sannsynligvis og søver i en dyp søvn. Da. Og så er det blir et ord om å gå inn i huset da, og ransake og arrestere de som er der inne. Og der er det kvinner, der er barn, men der er mange mannfolk. Da. Og da blir tatt kontroll på de, og da, hvis jeg husker riktig, så er det 7-8 stykk som blir arrestert den natta der. Inne i fabrikken så var det alt for å lage bombe. Det var mobiltelefoner, det var tennere, det var sprengstoff, det var BK-granater som de tar sprengstoff av. Alt var en komplett fabrikk da, til å lage bomber. Og det viser ettertid at det var den fabrikken har forsynt altså veldig mange da, med bomber da, som er brukt i Kabul tidligere på året. Da. Og den følelsen som kom inn i campen, det var elektrisk. Vi løste dette oppdraget uten å avfyre skudd, uten noen særlig skade eller veldig stolte over det vi har gjort. Opplevde du at krigskorset var fortjent? Klart, du får en liten sånn skyldfølelse. At, hvorfor meg? Jeg fortjener, altså, det er andre som fortjener mer enn meg. Og det var veldig vanskelig å ta det innover meg at jo, jeg fortjente. Det var som Ine Eriksen Søle sa, at du kan ikke si nei til det her. Det er noe du får. Så klart, jeg har jo tenkt mye på det, men ikke på den måten. Jeg har gått gjennom hva som skjedde den dagen. At det var jo litt sprøtt og spesielt og vilt, men på positiv måte. Altså. Jeg synes det var en veldig god erfaring å ha vært borte i sin situasjon og kjent på seg selv med frykt og alt det her. Men også den sterke samholdet blant soldaterne, altså den brødregjengen du er og den måten du tar vare på hverandre og passer på hverandre. Det er noe som berører meg veldig, da. Altså, den kjærligheten vi har for hverandre for å passe på hverandre, ikke at det skal skje noe galt. Det er en ydmyk. Du har respekt for hverandre, og hvis du aldri gir opp, det tror jeg er oppskriften på å klare seg bra. Det tror jeg.